Hei, tid for tilbakeblikk. Vi skal se på noe av det viktigste som har skjedd og kommet fram gjennom den siste uka. Og vi starter med lørdagens V75 i Trondheim, for Ramos Boy sto for en kryssterk prestasjon da han gikk utvendig for Pavi Wang, og likevel vant V75-3 for Frode Hamre. Ramos Boy har blitt en seiersmaskin i regi Hamre. Lørdag kommer han til Bergen som en av favorittene der. Her vinner han på 16-4 og får 60 000 for jobben. Frode Hamre, med en toppdag både som trener og som kusk, vant Trolljans æresløp med Jokerelden og vant finalen med Hitchcock. Dermed fikk han en trippel i omgangen i Trondheim, og Jokerelden var helt overlegen i Trolljans æresløp. Ikke mange trodde på Viking Spirit, som har stått i trening hos både Bjørn Goop og Bo Vestergaard, men i sin andre start for hjemmetrener Magne Olsen spurter han sterkt ytterst i banen og vinner som et åttende valg i den femte avdelingen. Utbetalingen 700 000, til tross for at fire favoritter gikk til topps på Leangen. Vi skal til Paris og til revansjemøte i Prix de France mellom Ready Cash og Royal Dream. Royal Dream som snøt Ready Cash for konfekten i Prix d'Amérique. Nå var det Ready Cash tur til å ta igjen. Ytterst i banen spurter han sterkt for Frank Nivard, som kjørte et prikkfritt løp, og Ready Cash vinner på 11-5 foran Royal Dream og Timo Co. Denne gang kjørt av Jos Verbeek. Kanskje er det den det er størst sjanse for å se i Oslo Grand Prix i mai. Til Solvalla i Stockholm samme dag, hvor hedersmannen Torbjørn Jansson tok sin seier nummer 4000. Det gjorde han med hesten Ready Set Go, som vant helt enkelt. Torbjørn Jansson har en mektig karriere å se tilbake på. Har vunnet så å si alt, blant annet Eliteloppet i 1985 med folkekjære Meadow Road. Samme arena, samme dag. Norske er det Victory Online ytterst i banen her. Blir nummer 2 på 13-7. Litt norske vinneren også, Pay Attention, trent av Roger Wallmann. Trave 13-4, kjørt av Johan Untersteiner i dette løpet. Det nærmer seg kalvbåsløp i Paris, og sistehesten for det norske laget er klar. Mange har meldt forfall, men nå skal Brøsjestina til Paris. Denne prestasjonen holder til billett. Hun blir nummer 2 for Eirik Høytomt i et løp som Gjelseth-listig overrasket ved å vinne i V75 i Skien. Vi blir på samme bane og titter litt på Ty Broadway. Litt lenger tilbake i tid vant han Klosterskogens treårselite, og var en bidragsyter til at Siv og Nils Otto Wergelin under oppretterseminaret i helga kunne motta årets Bragprisen for alle de fabelaktige prestasjonene til thai-oppdrettet i 2012. Nå til noe langt kjedeligere. Tom Erik Solberg skal onsdag starte sin soning av dommen for taxivold på 58 dager etter at hans anke har blitt avvist. Det betyr at vi ikke får se fjorårets landsjampion i banen på en god stund. Lykke til med spillet gjennom uka. Følg sendingene på Rikstoto direkte og TV 2. Vi ses igjen om en uke.